Kom en spyt my. En vijgeler? Sen är rädda. Jag har inte sagt att du inte ska ha den här mässan på den i skolan. Den ska tvättas. Ge mig den då. Ta den då. Ge mig den då. Va? Du, ja. Ge mig den då. Ge mig den då. Ge mig den. Nej, min. Du, vad är det som sker här? Han ger mig inte lua mig. Ta den. Va? Vad är det som sker här? Halla, du, jeg trenger hjelp nå. Hva da? Nei, få komme opp da, jeg skal ikke være kjip. Den grisen, det renner. Ja. Hei! Du har vært heldig med det her. Hva mener du? Tenk etter, da. Nei, jeg kan ikke tenke. Hva da? At du er så foxy og sånn. Foxy? Ja, foxy. Thank you.
Nej, kan du slå mig? Nej. Spiser du ofte pannekaker, eller? Ja, av og til. Da kommer jeg neste gang også. Ok. Kødd. Kødd kjær da, din... Du, kom hjem til meg. Etterpå, ok? Gjerne, jeg må vise deg. Ok? Hva da? Du får se. Ok? Er Benny hjemme? Nei, det ikke noe Benny her. Er det? Ok, innskyld. Den her din? Nei, det broren min sin, men det som har trimmet den. Det var fint. Takk. Hva betyr å trimme egentlig? Vet, fikse noe, gjøre alt sånn. Bedre da, kan du kalle det. Ja. Det var bra da. Takk. Sjekk her, det ligner vi, eller? Du og han? Ja. Kanskje litt. Litt? Kom igjen da. Ok, mye da. Skyt! Thank you.
noe som irriterer meg mest med deg? Nei. At du aldri tar igjen. Hvorfor det? Fordi dere vil ha dag i det. Ok, hva hvis jeg sier jeg vil knulle mora di? Det er ditt problem. Hva hvis jeg sier at jeg vil knulle deg? Ja, særlig. Jo, jo, så mye, så mye, så mye. Glem det. Jeg er fucking Gandhi, ok? Hvem er Gandhi? Ingen du kjenner i hvert fall. Der tok jeg deg. Satan, der hadde jeg deg. Du er en syk mann, vet du det? Ja vel, men jeg er i hvert fall ikke en sånn feiging som aldri tar igjen. Shit. Hva ser du på? Nei, ikke noe. Som har skjedd. Nei, ingenting. Det ble bare stress hjemme. Hæ? Jeg skal bare sitte her til fatteren og sovne. Ok? Så jeg går hjem etterpå. Her. Faen. Har glo på? Nei, ikke noe. Nei, så slutt å se, da. Du kan ikke sette sykkelen din der. Nei, du glemte jakka di hos meg. Ja, hallo.
Du glemte noe som jeg. Hører du ikke at jeg snakker til deg, eller? Du kan ikke sette sigaren inn. Ja, jakka hans jo. Hvorfor har han jakka di, da? Jeg vet ikke hva han snakker om. Ja, men hvorfor har han jakka di? Jeg glemte den i gymmen. Har du vært hos han, eller? Nei, det har jeg vel ikke. Du var med han i går, du. Tror du jeg var med han, eller? Ja, men hvor har du vært, da? Ikke med han der i hvert fall. Tror jeg henger med en dust, eller? Hæ? Faen, kaller du for en dust? Faen, er problemet ditt, da? Hva er problemet? Du, hva heter du egentlig? Jeg heter Reidar. Jeg tror du heter Benny, ja.